I denne videoen her så skal vi snakke om det vi gjorde i slutten av forrige video, og det var rett og slett dykke litt dypere inn i arbeidsområder. Og arbeidsområder, det er forskjellige måter å organisere et program på i Adobe. I Adobe Bridge så kommer det mange forskjellige arbeidsområder allerede ferdig installert, og i slutten av forrige video så laget vi en ny en som heter Utdannet. Og nå skal vi se på de andre som er tilgjengelige her oppe på toppen. Grunnleggende, den ser jo som sagt sånn ut. Og bare før vi begynner å gjøre noe som helst, la oss si sånn rent tilfeldig at du har lekt deg litt sånn frem og tilbake med ulike måter å organisere et arbeidsområde på. Sånn som dette. La oss si at du har rotet det helt til, og du finner ut, ok, jeg trenger faktisk noe, og tilbakestille dette arbeidsområdet. Det er mulig å gjøre. Igjen så går du til denne her pil ned, og da er det noe som heter tilbakestille arbeidsområdet. Jeg trykker på den, og sånn, da er vi tilbake til start. Nummer to heter filmbånd, og den ser sånn som dette ut, og den minner jo veldig mye om den vi lagde som et utdannet. Forskjell her ligger at du har ingenting på siden her. Og det panelet her, metadata, det er et panel som jeg liker kjempegodt, som sagt, for da får du veldig raskt informasjon om det bildet du ser på. Derfor er det vi har laget denne her. Den neste, den heter metadata, og når jeg trykker på den, så forandrer Bridge seg nok en gang, og da ser det sånn som dette ut. Og her får du masse forskjellig metadata-informasjon, og så kan du organisere alle bildene her etter en type informasjon. Så hvis jeg hadde trykket på endret dato her, så organiserer disse her seg på nytt. Og du kan velge etter størrelse, eller etter opprettet dato. 26.4.2009 blir dette bildet tatt. I bunnen så har du 23.6.2012, det er den siste datoen. Og da skal vi se på utdata. Utdata er et arbeidsområde som vi skal snakke om mer om i slutten av dette kurset, for det er litt avansert, så det tar vi helt på slutten, men det er rett og slett veldig avanserte teknikker som gjør at du faktisk kan lage en webside bare ved enkle klikk, eller lage et PDF-dokument. For eksempel, du er en fotograf som har tatt kjempemasse portrettbilder på en skole eller et eller annet, og du trenger å printe ut masse av et type bilde, så kan du gjøre det ved hjelp av dette arbeidsområdet. Nøkkelord, det er rett og slett et arbeidsområde spesielt tilpasset for å legge til nøkkelord til forskjellige bilder. Så har du forhåndsvisning, den ser sånn ut. Lett tabell ser sånn ut. Og mapper helt på slutten, den ser sånn ut. Og veldig mange av disse arbeidsområdene har jeg aldri tatt i bruk, men denne her som vi har laget, det er den jeg alltid bruker, og utdata er ganske interessant. Men bortsett fra det, så beveger jeg ikke meg så mye frem og tilbake i arbeidsområdene, men i programmet som Adobe Photoshop, så beveger jeg meg oftere til ulike arbeidsområder. Da tar jeg og drager den inn i en sånn. Og det var alt vi skulle snakke om i denne videoen, så fortsetter vi i neste.